Gregor Åsberg. Hvor gammel er du? 12 år. Hva er en speeder? En speeder er en sparkesykkel som man skal brekke på ræva for å få seg fremover på. Hvor fort kan den fære? Opp til 30 km i timen, hvis du brekker nok fort på ræva. Husk, når du skal kjøre speeder, så trenger du tannbeskyttelse. Trenger du sånn her, tar du den og bretter den til en sleipmunn, og så tar du inn. Sånn her. Hvor mange år er du? 12 år. Hva du heter? Sofie.